Velkommen tilbake til en ny matvideo på denne kanalen, folkens. I dag så skal vi lage noe som heter Snickerskake Brownies. Jeg kaller den bare Snickers Brownies, ja. Uansett, før denne matvideoen starter, gjerne like videoen, og er det nye som føler for deg, gjerne abonner, da hadde jeg satt veldig stor pris på. Kom med ønsker til matvideoer du ønsker å se, kommenter i kommentarfeltet, ta i din matvideo, så vil jeg selvfølgelig lime din kommentar. Det aller første jeg starter med i denne videoen er å sette på ovnen på 175 grader, der kaken skal stekes. Til denne oppskriften så trenger vi 300 gram sjokolade, og ja, jeg har spist halvparten siden vi kun trengte 300 gram. Vi trenger 150 gram mørk sjokolade, vaniljesukker eller vaniljepaste. Opp til deg, jeg har ikke helt bestemt meg hva jeg velger å bruke selv, men jeg tror nok jeg går for den pasten her. Sukker, vetemel, kakaopulver, peanøttsmør, fluffy marshmallows, eller marshmallow fluffy, eller fluff. Heter det kanskje? Den får du kjøpt som oftest ved isen, på meny, kiwi og sånne ting, det står gjerne med isen. Bakepulver, lyssirup, egg. Vi starter med å nulle ut en vekt. Tilsetter 100 gram sjokolade. Så tilsetter vi enda mer. Vi skal ha 150 gram. Tar den her inn i mikroovnen, smelter den, rører til den er ferdig smeltet. Etter å ha smeltet den, så setter vi den på si, så den skal kjøle seg ned litt. Ta fram da mikseren vår. Her skal vi ha 2 egg. Og 2,5 dl sukker. Lukker den igjen og pisker det her til en eggdosis. Jeg glemte forresten å lese oppskriften ordentlig, så du skal ha 100 gram smør opp her. Så jeg smeltet 100 gram smør, og så tok jeg og heltet det opp i sjokoladen etterpå, så rørte det rundt. Nå er eggdosisen halvveis ferdig i hvert fall, jeg får ikke gjort det bedre. Så da skal vi ha 2,5 dl med vetemel oppi her. Tilsetter litt grann vaniljepaste. Sånn cirka. 1 teskje vaniljepaste tilfører cirka 2 teskjer vaniljesukker, så jeg tok sånn en halv cirka. 1 teskje bakepulver. Cirka 2 spiseskje med kakao. Og så sjokoladeblandingen. Lokker den igjen, pisker det her rundt til en glatt røre. Jeg synes ikke den ble så glatt, egentlig. Jeg har nå laget meg en liten sånn rund form. Det er egentlig ikke den formen du skal ha, men jeg har bare den. Tilsetter bakepapir nederst til bunn. Ta litt av det smøret som er her, og bare smører den i kantene helt nederst her. Så skal vi ha det over her. Så smører vi det ut. Nå skal vi hive den inn i ovnen, og der skal den stå i 25 minutter cirka. Og så skal den avskjøles helt. Så inn i ovnen i 25 minutter. Mens kaka steker, så tar vi en liten bolle. Vi tar fluffy marshmallow. Det er altså da sånn cirka 200 gram fluffy marshmallows du skal ha. Cirka sånn. Så finner vi frem sirupet vårt. Oppi fluffen så skal vi ha da en spiseskje med sirup. Her er bare et vetemel, så litt vanskelig å måle opp 1 dl, men ok, vi skal gjøre det. Ja, vi sier at det er 1 dl vi. Oppi blandingen vår her. Herregud. Så skal vi da klare å blande det her sammen. Ja, det går vel kanskje akkurat greit. Tipper at det her er bra blandet nok, hvertfall. Slenger vi den på si. Finner frem en skjele, for nå skal vi lage denne karamellen vår. Tilsetter først 2 dl sukker. Så 1 dl vann. Nå skal det smeltes på plata, og vi skal ikke få lov til å røre det før det bare bobler opp og begynner å bli en gylden karamell. Så da slenger vi den på plata. Da er kakebunnen ferdig. Jeg tror den ble kanskje godt stekt, men samtidig så ble den i hvert fall stekt. Karamellen er ferdig. Marshmallows fylle er ferdig. Peanøtten er klar. Sjokoladen er klar. Så nå skal den her bare kjøle seg ned før vi skal helle ting oppå den. Sånn, nå har den kjølt seg helt ned. Så da smasher vi det der fylle over. Hva heter den her? Marshmallows fylle. Skal vi få dratt det her utover. Det sto et tips om at denne kaka blir veldig søt, så det anbefales å ikke bruke all karamellen egentlig. Men vi får se hva vi gjør. Tenker jeg at det er bra. Nå skal vi ha peanøtter over hele greia.
Sånn. Og så skal vi ha karamellen. Jeg har latt den stå kjøle ned, og det skal den også gjøre. Prøv å gni karamellen litt sånn utover blant. På hele kaka, få den litt utover. Sånn. Nå skal jeg smelte sjokolade. 300 gram melksjokolade. Heller vi den smelte sjokoladen over. Forsiktig med å bare prøve å få sjokoladen over alt her. Nå smeller jeg den inn i kjøleskapet, slik at den får kjølt seg ned ganske mye. Før vi skal kutte ut smakstesten. Da har kaka blitt ferdig, og jeg tenkte vi skulle, eller jeg tror den er ferdig i hvert fall. Tenkte vi skulle se på. Da skal vi poppe den løs. Eller det vi får poppe løs. Wow. Sjekk hvor digg det ser ut. Det ser sjukt digg ut da. Men er det så digg? Vi får se. Mange kommentarer om at den er alt for feit og alt for sukkerete. Og jeg kjører på for det. Oh my god. Jeg synes den var superdigg. Greit, riktig nok veldig søt, men... Den der må dere prøve å lage. Seriøst. Skikkelig galleribombe. Seriøst, det var en solid terningkast 5. Da var det dagens video. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ikke glem å kommentere kommentarfeltet hvis du ønsker å se noe. Og så snakker vi til å starte en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt.